I bygd og by i Norge har vi flere tusen folkevalgte som engasjerer seg for sitt lokalsamfunn, og som har meninger om hvordan akkurat sin kommune eller fylke skal styres. Men hva innebærer det å være folkevalgt? Hvordan oppleves det? Og hvordan takler folk det? Hvordan får de frem sakene sine? Får de til å lage et politisk verksted? Vi har dratt ut i vårt langstrakte land for å prøve å finne det ut. På Høgskolen i Harstad skal vi møte Lise Angell. Hun er student og beskriver hvordan hun har opplevd sin første periode som folkevalgt i Harstad kommune. Det første året, særlig kanskje de to første årene, så føles veldig kaotisk. For du føler deg ganske liten og litt sånn usikker i forhold til hvem er de her personene som jeg sitter i møte med, og hvem er de her andre. Og så ser du de som har vært i mange år, de er åpenbart at de har en relasjon og kjenner vedkommende, mens at når du er helt ny, så ja, du vet ikke alt. Sånn at det på en måte, hvis man bare holder ut og tør å engasjere seg i det, så føler jeg for lært at det har blitt lettere. Med utsikt over byen Harstad treffer vi så Maria Serafia Fjelstad. Hun jobber som lege, er småbarnsmamma og er også fersk i kommunestyret i Harstad. I begynnelsen at det er litt nok å ha en mening om de sakene som kommer på dagsordenen. Og så er det først når man på en måte begynner å komme inn i det, at man også kanskje blir flinkere til å ha en mening om de sakene som ikke er der, og som burde være der. Og det er jo det som gjør det mer spennende, da. Også ha en mening om dem og hente dem frem og sette agendaen. Men i begynnelsen så tenker jeg at det er helt greit det, å heller ta det litt møte for møte, og så bruke litt tid på å bli kjent. I Harstad treffer vi også byens ordfører Marianne Bremnes, som også er inne i sin første periode. Hun har et godt tips til nye folkevalgte. Til de som synes det er skummelt å ta ordet, enten om det er i en styreforsamling, eller om det er et kommunestyremøte, eller hva det måtte være. Altså, still spørsmål. Gå opp, hvis du ikke helt vet hva du skal si, bestem deg for hva du skal si først. Og vær godt forberedt, og still spørsmål. Det kan du aldri komme gærent ut av. Så har vi forflyttet oss sørover, denne gang til Øvre Eiker kommune, en liten time fra Oslo. Her treffer vi ordfører Ann-Sire Fjæringstad, som hadde lite politisk erfaring før hun ble ordfører, men som fremhever bakgrunnen fra det frivillige organisasjonslivet som en stor ressurs. I forhold til at jeg, sånn med frivilligheten, er opptatt av å få ting gjort, og vi må ta frivilligheten på alvor. Og det tenker jeg det er litt viktig, som jeg prøver å fortelle til de folkevalgte, og som jeg forteller til politikerne mine. Vi må handle. Vi må ikke bare sitte i kommunestyrene og prate. Vi må også ha handling. Vi har tatt turen vestover og har havnet på Flate Jæren i Rogaland. Her treffer vi bilselger Tor Inge Karlberg. Han kom inn i kommunestyret i Time kommune uten at han egentlig ville det. Han trodde han bare skulle være listefyll. Men vel inne sa han følgende til sin gruppeleder. Da sa gruppelederen, vet du hva? Dette skal jeg gjøre så godt jeg kan, akkurat nå har jeg ikke tid, men jeg skal være med. Jeg vil gjerne bestemme hvilke saker jeg skal føre selv når den tid kommer. Og da sa han, så flott. Første gang noen har sagt det, var jeg greit. Det var gått et halvt år, så tok jeg det første saken kommunestyret. Etter det, som jeg sier, det har vært veldig kjekt. Så tar vi toget litt lenger nordover på Jæren, til Sandnes og Vågen videregående skole. Her treffer vi fylkespolitiker Sofie Margrethe Selvikvåg. Hun er klar på både fordeler og ulemper med rollen som folkevalgt. Jeg vet ikke om det er klart at det er krevende. Det er jo den tidsmessige bruken og det at du ofte bruker helge til å lese sakspapiret. Det er krevende. Men jeg vil heller fokusere litt på at det er så givende og at det er interessant. Og jeg synes det blir mer og mer interessant til lenger jeg har holdt på. Det du opplever at ting henger i, så alt henger nesten i sammen med alt. Så hvis noen spør meg også, ja, hva synes du er det mest interessante området? Så blir jeg litt sånn flakkende i blikket, for jeg synes nesten det er ganske interessant det meste.
Alle disse politikerne jeg har møtt har mange interessante innspill til hvordan det er å være folkevalgt. Men hva er så dine forventninger til de neste 4 årene som folkevalgt?